Takk, president. Jeg takker også for de innleggene som har vært i denne interpellasjonen. Det viser et stort engasjement og mye kunnskap og følelser knyttet til dette spørsmålet. Det overrasker ikke. Jeg vil ta opp noen av de hovedpoengene jeg mener er viktige i sakens videre utvikling, for jeg forutsetter at saken utvikler seg videre på en positiv måte. Statsråden var inne på PSTs ansvar. Jeg er helt enig med representanten Schou, som peker at her i denne sal snakker vi om regjeringens ansvar, og regjeringens initiativ og regjeringens oppfølging. Vi har også hørt flere innlegg som har tatt opp dette med åpenhetsbegrepet. Jeg synes det er grunn til å peke på den åpenhetslinjen som Lund-kommisjonen la til grunn. Den bør videreføres i denne saken, selv om vi på mange måter kanskje kan speilvende situasjonen. Fordi den gangen var det snakk om myndighetenes mulige ulovlige overvåkning av egne borgere som skulle avdekkes. Denne gangen så er vi i en annen situasjon, men hvor åpenheten skal brukes til å avdekke reelle agenter. Jeg kan ikke si at åpenhetsbegrepet skulle få noe mindre betydning av den grunn, og heller ikke etter det vi alle sammen i denne sal på forskjellige arenaer og på forskjellige måter har understreket, at etter sommerens hendelser er det kanskje viktigere enn noensinne med åpenhet. At vi møter ekstremisme med kunnskap, og at det er med basis i historien vi skal bygge fremtiden. Da settes Rosenholz-arkivet inn i en rett sammenheng, i et overordnet perspektiv. Og da velger jeg også å legge større vekt på statsrådens siste innlegg, eller innlegg nummer 2, enn det første innlegget. For jeg mente å se antydninger og sporer til mer vilje til å følge saken og få disse opplysningene fra Rosenholz-arkivet under et norsk tak, enn det vi kanskje kunne høre i det første innlegget. Fordi dette dreier seg også om en helt annen dimensjon, nemlig det å lege sår. Fordi disse opplysningene vil også kunne gi dokumentasjon for de som føler seg mistenkeliggjort, fordi de er nevnt i Stasi-arkivsammenheng. Nå kan man få med Rosenholz-arkivet, få kunnskap om var de agenter, eller var de ikke. Det er med på å dempe konflikter og å lege sår. Så til dette med tilgjengeligheten til informasjonene helt til slutt, president. Det gleder meg å høre representanten Ljunggren som legger stor vekt på nettopp forskernes tilgang til opplysningene. Jeg kan opplyse representanten for øvrig om at det er 381 CD-er Rosenholz-arkivet består av, og ikke 38. Men i hvert fall dette med åpenhet er en nøkkel til nettopp å få ut de positive effektene kunnskap gir oss. Derfor må det også være en del av regjeringens politikk, president.